Står nå nede I havnen og ser mot akvariet. Bak til høyre så ligger den båten jeg skal ut med. Is everybody in stage two? Stage two? Oh no, deck's still ringing out the rear. But she's flying in it now. Don't bother putting your gloves on because you've got to put your SE gear on. Do that last. You're going to have some big birds in your gear, Grandma. Is you looking at this one? Like a one very unhappy song. Again with review and friends. Let's put it on first of all. Now you got the first thing. Much easier, isn't it? Thank you.
har endelig kommet meg ut på revet og fått dykket litt. Det er det jeg har sett frem til hele tiden. Nå vi nesten helt ute ved selve hovedrevet på Barrier Reef. Jeg har hatt to dykk hittil. Dykket sammen med en amerikansk jente, hun som ligger og soler seg der. Det var virkelig nydelig, det bare så synd at jeg ikke har noe undervannsvist I kamera. For det så utrolig fint under her. Så jeg får nøye meg med å filme I akvariet inne I Townsville etterpå. På bildet nå en skilpadde som ligger og svømmer utenfor her. Right, gap this off. Roll it out.